Nå sitter jeg her og forbereder talen som jeg skal holde om noen dager på Arbeiderpartiets landsmøte som åpner på torsdag. Der kommer det til å være flere enn 1000 stykker i salen. Men det er mulig å følge med på arbeiderpartiet.no eller på Twitter eller andre sosiale medier. Så jeg oppfordrer deg til å følge med. Det kommer til å være fantastisk spennende.